du en av dem som får litt sånn klo I fingrene når du ser Du vet ikke hva jeg holder på med Men du vet det når du ser litt på gutta som på flipperspillsamling Ever since I was a young boy, I played the silver ball. From Soho down to Brighton, I must have played them all. I ain't seen nothing like him in any amusement hall. That deck don't like him. Sure plays a mean pinball. De var alltid et år eller to eldre. De var alltid et hode eller to høyere. De var alltid fryktelig gode I flipperspill. Likevel fortsatte vi å snike oss ut historiefri. For muligens en dag, ja, kanskje. Flipper var og ble tøft. Og for ganske mange flipper fortsatt veldig tøft. Nå har vi da flipperkula her sånn. Ja. Som hele poenget når folk skal dempe ballen, skal få noe til å stoppe der. Så skal du da beregne ballen der, og så skal du flippe. For å få den da til å treffe der, for eksempel. 50 flipper-kobayer stiller til landskongress I Sandefjord. De skyter ikke, men danser med sølvkuler. Det sankes ufattelige summer, og det skrus svært mye. Dette har gjort før, så det vil jeg kjenne til. Det litt synd, det min flipper, altså. Det den typisk det at min skal gå I stykker først, eller skal skje noe med. Per Monsen reparerte flipperspill som 13-åring. Nå han 42 og har reparert det meste. Som de andre på årets kongress samler han på flipperspill. Og til kongressen har han tatt med seg sitt aller fineste. En lekker dame som han møtte på kaja I Oslo I 81. Det jeg veldig glad I den generasjonen flippere. Jeg har kalt veilige flippere. De de noen av de første flippere jeg har jobbet med. Bare den generasjonen der fra 81. Og jeg var jo på kaja I Oslo når de kom til Norge for første gang. Helt nye. Så... Det ingenting som slår den gamle generasjonen. Aslak var ikke på kaja I Oslo I 81. Han var vel ikke engang påtenkt. Men han begynte å spille flipper som 4-åring. Nå han 15 og eier av 10 flipperspill. Nei, da tok jeg garasjen til pappa. Kastet ut bilen og noen stemt flipperspill av denne I stedet for. Hvorfor synes du at flipperspill så bra? Altså, det finnes jo så mange bra PC-spill. Hvorfor flipperspill så bra? For det så mange forskjellige ting med flipperspill. Det både mekking, og det spilling, og det sosiale, og så du må lære elektronikk, og du må lære rengjering, og det masse forskjellige ting som gøy å gjøre for dem. Så. Det var nok ikke rengjering som lokket gamle gutta til flipperbordet på 70-80-tallet. Da var det moderne, det var tøft, og det var trofast til siden. De blitt litt gråere I håret. Ja, de har sikkert mer penger om. Men teknikken der fortsatt. Og sølvkulene danser fortsatt. En flipper-cowboy trekker igjen.